Shabbat shalom. God sabbat. Godt å se dere her i dag. Godt å ha sånn full kirke, og også velkommen til de som følger oss online. Det var en spennende barnefortelling. Jeg tror vi lærte alle litt nytt der. Og jeg håper og ber at vi også kommer til å lære noe nytt i det vi går inn i vår tid sammen i Guds ord. Som dere vet, så har jeg de siste to sabbater hvor jeg har talt her i Hønefoss, så har vi brukt litt tid å utforske hva ordet sier om Israel. Israel i bibelprofetien var en tema som vi hadde for ikke så lenge siden, og den siste talen jeg hadde, så snakket vi om Jerusalem i Bibelens profetier. Og hvis vi kan få opp PowerPoint, så hadde det vært fantastisk. Der har vi den. Og jeg tenkte liksom, hva skal jeg tale om i dag? Og bare for å ta dere litt mer inn i min tankeprosess, så var det at når jeg kom tilbake fra Israel, så var det mye for meg å bearbeide de erfaringer jeg hadde hatt på den studieturen, og også selvfølgelig mye å bearbeide i etterkant av alt som skjedde bare noen dager når jeg reiste fra Israel tilbake til Norge, så brøt det ut krig i Midtøsten i Israel. Og selvfølgelig, mine tanker gikk også veldig til hva Bibelen sier om den tematikken om Israel. Og så hadde jeg en tale om det, Israel i Bibelens profetier. Og tanken var jo at det skulle bare være sånn en tale om dette. Men det er faktisk den tale som jeg har fått mest reaksjoner på i løpet av min tid her i Hønefoss. Og den er også en av de mest sette talene på YouTube-kanalen vårt. Og så det var tydelig at det var mange som var opptatt av den tematikken og ønsket å lære mye mer om hva Bibelen sier om Israel. Og så tenkte jeg, ok, det var bare en tale, og jeg hadde egentlig mye mer som jeg ønsket å gå inn i rundt tematikken Israel i Bibelens profetier. Og så hadde jeg en tale til, Jerusalem i Bibelens profetier, hvor vi så litt dypere på denne tematikken, og også gikk inn i den profetiske uttalelse som Jesus har kommet med når det gjelder endetiden og tiden i tegn i tiden. Og hvordan han brukte faktisk ødeleggelse av Jerusalem som et bilde av hvordan verden skulle være kort tid før han kom tilbake. Hvis Israel i bibelprofetien var en av mine mest sette taler på YouTube, så var kanskje Jerusalem i bibelprofetien min langste tale som jeg har hatt. Så jeg beklager for det. Den gikk litt over en time, 1 time og 3 minutter tror jeg det ble. Så i dag skal det ikke være så langt. Men det er en tematikk som det er mye å si om, og jeg tenkte, hva skal jeg tale om i dag? Og det blir på en måte en avslutning av denne serien i dag. Det blir en tredelig serie. Jeg hadde ikke planlagt det fra begynnelse, men jeg har lyst til å gå litt tilbake til den tema igjen fra Guds ord. Og i dag skal vi snakke om Shabbat Shalom i en urolig verden. Og jeg tror dette blir en på en måte fin siste tale, eller fin avslutning på den tema, og også hvordan vi kan leve i en urolig verden og oppleve Guds fred. Og selvfølgelig er dette noe som vi kommer til å fortsette å snakke om, også selvfølgelig alt som skjer i Midtøsten, men dette blir i hvert fall disse tre taler som er spesielt rundt dette emnet om Israel i Bibelens profeti. Og i dag skal vi se på sabbaten. Hva er betydningen av sabbaten i historien av Israel, og hva er betydningen av sabbaten for oss i dag, og spesielt med tanke på at vi lever i et veldig urolig verden nå for tiden. Det er mye som skjer i Midtøsten, men det er også mye som skjer i vår egen liv, og vi trenger den shalom, fred, som bare Gud kan gi. Vi trenger den ro som bare Gud kan gi i det indre. Og det skal vi utforske sammen i dag. Og så kan vi begynne med betydning av Shabbat Shalom. Det er hebraisk. Vi sier god sabbat, eller på engelsk, happy sabbath. Vi har mange forskjellige måter vi uttrykker dette på rundt omkring i verden. Vi gir hverandre en sabbatshilsen. Men i Israel så sier de Shabbat Shalom, og det er to ord, Shabbat, sabbat. Shalom betyr fred, så det er egentlig å ønske hverandre en fredfull hvile, for sabbat er også ordet som er brukt for å hvile.
Og det er kanskje litt ironisk å tenke på liksom, dette fredfull hvile, for det er ingen fred i Israel for tiden. Det er krig, det er smerte, og selvfølgelig vi alle følger med på nyhetene, og det er tragisk. Og det gjør vondt å se på hvor mange liv går tapt i denne krigen, hvor mange liv blir ødelagt i denne krigen på begge sider. Både i Israel og Gaza så har vi vært vitne til utrolig smerte. Og egentlig det hele konflikten som skjer i Midtøsten er bare et bilde av den større konflikt som foregår rundt omkring i hele verden. En konflikt hvor den ånde ønsker å ødelegge så mange liv som mulig. Og det er på en måte det verste av mennesket som kommer fram i krig. Og vi er alle vitne til dette. Jeg tror det er veldig relevant å kunne snakke om hvordan vi kan oppleve Shabbat Shalom i en urolig verden. Hvordan kan vi oppleve Guds fred i en tid hvor det er vanskelig å finne fred i denne verden som vi lever i? Jeg har lyst til å begynne denne talen i Hebreerbrevet kapittel 4 og vers 4. Og der leser vi det følgende. Du kan følge med i Bibelen deres. Jeg har også versene her på skjerm. Der står det, for et sted har han sagt om den 7. dagen, så hvilte Gud på den 7. dag fra alle sine gjerninger. Og her er det at forfatteren til Hebreerbrevet siterer fra 1. Mosebok kapittel 2, hvor vi blir introdusert til den spesielle gave, sabbatsgave, sabbat shalom. Sabbaten ble introdusert allerede helt i begynnelse som den 7. dag som Gud satt til side for en spesiell, men spesiell hensikt. Litt videre i samme kapittel i Hebreerbrev kapittel 4 og vers 9-11 så står det følgende. Altså er det fremdeles en sabbatshvile i vente for Guds folk. Den som kommer inn til hans hvile får jo hvile fra sin gjerninge, slik Gud vilte fra sine. La oss derfor ivre etter å komme inn til denne hvilen, så ingen faller fra på grunn av samme slags ulydighet. Så det vi blir invitert i denne i denne avsnitt her, er å gå inn i Herrens hvile, og tre inn i Guds hvile. Nå gjør vi det selvfølgelig gjennom å holde sabbaten. Men sabbaten er egentlig bare et bilde av en åndelig hvile som vi trenger å oppleve i Gud stadig vekk. Så den ukentlige sabbat minner oss om en erfaring som Gud ønsker å gi oss stadig vekk. Og det er å hvile i ham. Og tre inn i Guds hvile i en urolig verden. Gud inviterer oss inn i sin hvile, og jeg ønsker å utforske hvordan kommer vi inn i hans hvile. Hva betyr dette for oss i dag? Sabbaten er en stor gave, er dere ikke enig? Sabbaten er en stor gave fra Gud, at en gang i uka at du kan si nei til arbeidet ditt. At du kan komme sammen med andre som tror på ham, at vi kan utforske ordet, at vi kan være sammen i fellesskap, at vi kan synge sanger som løfter våre tanker og hjerte til Gud. Sabbaten er en stor gave. Og det er en gave fra Gud hvor vi kan erfare hva det betyr å være i hans nærvær. Men det betyr jo selvfølgelig ikke at vi ikke er i hans nærvær de andre dagene av uka. Så sabbaten er et bilde av den tilstand som Gud ønsker for oss i det vi er sammen med han gjennom hele livet. Han inviterer oss inn i sin hvile. Det som jeg synes er veldig spennende er at det første som sies om mennesket i Bibelen er at de er laget i Guds bilde. 1. Mosebok kapittel 1 og vers 26 så sier Gud selv, la oss lage mennesket i vårt bilde. Det er det første som blir sagt om mennesket. Og tenk på dette her, at i skapelsen så er mennesket noe unikt. De er noe spesielt. De er noe annerledes enn alt annet som Gud skapte. Det er ingenting annet som Gud skapte hvor han sa,
Dette laget i mitt bilde. Bare menneske. Og så det at etter han har laget menneske i sitt bilde, så det at det neste som skjer, for mennesket blir skapt på den sjette dagen, det neste som skjer at Gud setter til side den syvende dag. Gud velsignet den syvende dagen og helliget den. Så følg med dette her. I hele skapeverket, alt som blir skapt, så det en ting som Gud spesiell sier, dette laget i mitt bilde, menneske. Så menneske unikt i hele skapeverket. Dere med? Og så det at alle dagene av skapeverket, som det var syv dager i den første uke her, så det bare en dag som unikt og spesielt, og det den syvende dag, sabbaten. Så blant hele skapninger, så det den eneste, det menneske som skapt i hans bilde, og så av alle dagene, så det den syvende dag som helliget. Og så det noe spesielt når disse to kommer sammen. Det noe spesielt når et menneske som skapt i Guds bilde, da også tre inn i den sabbatshvilen, erfare velsignelse av den syvende dag. Det da at sabbaten og vår identitet blir formet. Vår identitet som menneske som skapt i Guds bilde formet også av å tre inn i Guds hvile og holde sabbaten hellig. Sabbaten har en påvirkning på oss. Og jeg elsker denne sitaten her fra professor Thomas, som han skrev i Heralds of Gospel Liberty, så skrev han det følgende. Mennesket kunne ikke holde den opprinnelige sabbaten og samtidig glemme Gud. Det gikk jo ikke an å glemme Gud, fordi hver syvende dag så blir det jo minnet at Gud har skapt alt, og at de var skapt i hans bilde. Gud introduserte her et rytme av syv dager, og hver gang vi kommer til den syvende dag, så det at vi blir minnet om Gud har skapt oss i sitt bilde. Gud har skapt alt, og vi tilhører han. Vi hans. Vi ikke noe her på grunn av en tilfeldighet, av en eksplosjon som skjedde for billioner av år siden. Nei, vi har en far som har skapt oss i sitt bilde, som har formet oss, og som elsker oss. Det en identitet som sabbaten gir oss, og vi blir minnet på det hver syvende dag. Tenk på dette her, at det interessant at det første som Gud helliget, det første som Gud sa at det var noe spesielt her, det var tid. Det var ikke et hellig objekt, og det var heller ikke noe sted de skulle reise til for å oppleve Guds nærhet. Nei, det var tid som Gud helliget. I mange religioner i dag, så det enten hellige objekter eller hellige steder, eller begge deler. Og når jeg var i Midtøsten, så jeg selvfølgelig også dette. Jødene har hellige steder, muslimer har hellige steder, og det mye krig når det gjelder disse stedene. Spesielt i Jerusalem, der hvor du har Vestmuren, og så har du The Dome of the Rock, og så dette en veldig sånn det en veldig stor utfordring her, for begge disse store religioner, både muslimer og jødene, ønsker dette stedet i Jerusalem som et hellig sted. Men det første som Gud helliget i Bibelen var ikke et sted eller en objekt, men det var tid. Og det sier meg veldig mye om Guds karakter. Og følg med denne tankengangen her. Når du har en hellig sted, så må du reise dit for å oppleve Gud. Hvis du har en hellig objekt, ja, så må du ha denne objekten til å oppleve Guds nærhet. Men når du har hellig sted, så trenger du ikke å ha noe eller reise noe sted, men det Gud som faktisk kommer til deg. Den syvende dagen som helliget i Bibelen forteller oss om Guds karakter, som en Gud som tar initiativ, som tar det første steget, og han kommer til oss. Fordi om du bor i Norge, eller om du bor i New Zealand, eller du bor i Nord-Amerika, eller i Israel, eller i Afrika, den syvende dag tilgjengelig, tiden kommer til oss, Gud kommer til oss, og selv om vi hadde vært låst i et rom, og vi ikke kunne gå noe sted, og ikke ha noe hellig objekt, ja, så kommer den syvende dagen til oss allikevel. Gud tilgjengelig for alle mennesker. Amen.
Gud er tilgjengelig for alle mennesker på denne jorden. Gud tar initiativ til å møte oss, og han inviterer oss inn i sin hvile. For han vet at når vi går inn i denne hvilen, så er det at vår identitet blir formet. Det er i hans hvile at vi kan gjenspeile hans karakter. Det er i hans hvile at vi kan faktisk bli formet i hans bilde, det som vi har skapt for å være. Det er der det skjer. Og denne syklusen av syv er noe som gjennomsyrer hebraisk kultur og tankegang. Vi har selvfølgelig fra begynnelsen av Bibelen så har vi den syvende dag som er helliget og satt til side. Det er noe som vi også finner i Guds bud, det fjerde budet. Men det er andre sykluser av syv som kommer fram i det gamle testamentet, i de hebraiske skrifter. La meg bare introdusere det, eller til tre av de faktisk. En av de snakket vi om i siste gang jeg hadde mine taler om Jerusalem i Bibelens profetier. Så var vi så vidt inn om en skriftsted i 2. Mosebok kapittel 21. Jeg skal ikke gå i dybden av det i dag, men dere husker kanskje den illustrasjonen som jeg tok fram der. I 2. Mosebok 21 så leser vi om hvordan de skulle behandle tjenere. Og hvis du hadde en sum som du måtte tilbakebetale, og du hadde ikke pengene i den hebraiske kulturen på denne tiden, så kunne du også arbeide for å nedbetale det du skyldte. Og det kunne du gjøre i en periode av 6 år. Og dette var på en måte en beskyttelse at ikke folk kunne bli undertrykket, eller at de ikke kunne bli slave gjennom all tid. Så de kunne tjene for 6 år, men husker dere hva det står der i 2. Mosebok kapittel 21? Hva skulle skje den syvende år? Den syvende år så skulle de gå fri. Så der ser vi den syklus av syv der. Vi har en annen i 3. Mosebok kapittel 25, og dette er når det gjelder landet. Og dette er veldig interessant. Følg med hva det står her. 3. Mosebok kapittel 25, og vers 1-7, og det beskriver det landet de bor i, og hvordan de skulle behandle landet. Da står det følgende. Herren sa til Moses på Sinai-fjellet, tal til israelittene og si til dem, når dere kommer inn i det landet jeg vil gi dere, skal landet holde sabbat for Herren. Dette er interessant, vi snakker ikke så mye om dette. Vi mennesker skal holde sabbaten, men vet du hva? I begynnelsen, eller tilbake i Torah, i de første 5 bøker av Moses, så sier Moses under inspirasjon av Gud at det ikke bare er mennesker som skal holde sabbaten, landet skal holde sabbaten. Og så går han videre og forteller hvordan dette skjer. Når dere kommer inn til det land som jeg skal gi dere, skal dere holde sabbaten for Herren. I 6 år skal du så til åkeren din, og i 6 år skal du beskjære vinstokkene og samle inn grøden i landet. Men det 7. året skal det være sabbat. Et hvileår for landet, en sabbat for Herren. Da skal du hverken så åkeren din eller beskjære vinstokkene. Du skal ikke høste det som har vokst. Du skal ikke høste det som har vokst av seg selv etter forrige høst, og du skal ikke plukke druer på et utstelt vinstokk. Det skal være sabbatsår for landet. Det som landet selv bringer fram i sabbatsåret skal være til føde for dere, og deg og slaven og slavekvinnene din, for de fremmede som arbeider eller bor hos deg, for buskapen din og for de og for de ville dyrene i landet, all denne grøden skal dere ha å spise. Så la merke til dette her. I begynnelsen av Bibelen så blir vi introdusert til sabbaten. Og det handler om en syklus av 6 dager skal du arbeide, den 7. dagen er hellig. Men i løpet av, hvis vi leser videre i Bibelen, i de hebraiske skrifter, så blir vi også introdusert her til en annen syklus av syv. Og dette handler om landet.
Og landet, de kunne jobbe i åkeren sin og få den høst som de trengte å overleve. Og det kunne de gjøre for 6 år, men den 7. år skulle være et hvileår for landet, for åkeren. Og dette var også en prøvelse, for de måtte jo stole på Gud at de skulle ha nok å spise, men Gud sier at det skal være nok. Du trenger ikke å bekymre deg. Landet skal bringe fram det som du trenger, både i det året som du la den hvile. Spørsmålet er, følte israelittene dette? Ja, Bibelen har litt å si om dette også, faktisk. Fordi, vet du hva? Når Jerusalem blir invadert av Nebukadnesar, og når tempelet blir ødelagt, Salomos tempel blir ødelagt, og Jerusalem blir ødelagt, vet du at Bibelen forteller oss at en av de grunnene, en av de hovedgrunnene til ødeleggelse av Jerusalem, hadde å si at de ikke fulgte dette med sabbatsår, hver 7. år, at landet skulle hvile. La meg ta dere med til en tekst som beskriver dette. I 2. kronikebok, kapittel 36, og hvis du er litt kjent med kronikebok, så vet du at det er 2 bøker, 1. kronikebok og 2. kronikebok, og dette er et skrivelse av Israels historie opp gjennom tiden, spesielt Sørriket, som er i fokus her. Og når du kommer til slutten av 2. kronikebok, som er faktisk den siste kapittel av kapittel 36, så omtales det her, så beskrives det her, at de blir tatt inn i fangenskap. Og la merke til hva det står som grunn til at de gikk inn i fangenskap. En av grunnene er nevnt her. Jeg leser fra 2. kronikebok, kapittel 36, og jeg begynner i vers 19. Der står det. Så brente de opp Guds hus, det var jo de babylonene som gjorde det, og rev ned Jerusalems mur. Alle borgerne i byen satte de i brann, og de ødela alle kostbare gjenstander. De som slapp unna sverdet, førte han i eksil til Babel. Der ble de slave for ham og sønnene hans helt til perserne fikk makten. Slik ble Herrens ord gjennom Jeremia oppfylt. Landet fikk hvile til det hadde tatt igjen sabbatsårene sine, så lenge det la øde til 70 år var gått. Så følg med her at hvor lenge var de i Babylon? Hvor lenge var de i Babylon? 70 år. Jeremia sier det faktisk et annet sted også. 70 år var de i fangenskap. Og her i 2. kronikebok leser vi at for all den tid de var i fangenskap, så var det at landet tilbake i Israel, Israels landet, fikk sabbatshvile. Nå, det som jeg kommer til å nå presentere for dere er helt nytt for meg. Jeg bare oppdaget det denne uken når jeg snakket og studerte litt dette sammen med Sylvia. Dette har jeg ikke sett før, så det er helt nytt. Men følg med, og jeg håper at dere er liksom litt matematisk her. Jeg er ikke flink på matematikk forresten, men dette her klarte jeg, så jeg håper dere klarer det også. Så 70 år i fangenskap, og så står det i Bibelen, landet fikk hvile til de hadde tatt igjen sabbatsårene sine. Så hvis det er 70 år i fangenskap, så betydde det at 70 års sabbatsfred fra landet. Nå, hvordan var det? Hva var syklusen i landet igjen? 6 år med planting og høsting, og så 7. år skulle det hvile. Så hvis du har en tidsperiode av 70 år, hvor mye tid dekker det hvis det er en syklus på 6 år arbeid og 1 år hvile det landet? Ja. Hvert 7. år var et sabbatsår for landet. 70 års fangenskap ville ta igjen de 490 årene der de hadde unntatt og gitt hvile til landet. 70 ganger 7. 490 år. Er det noen sånn bell som begynner å ringe i hodene deres? Er ikke det interessant? 490 år. Jeg har aldri tenkt på dette før. Hvorfor 70 år i fangenskap? Dette er 490 år av sabbatshvilen som landet trenger. Hvor kommer de 490 år tilbake? Det er en profeti i Daniel 9. I Daniel kapittel 9 så er det at Daniel får en syn.
eller han får besøk fra en engel, kan vi si. Og i den besøk fra denne engelen, så er det at engelen sier til Daniel hva som skal skje med hans folk, jødene. Hva skal skje med dem? De har vært i fangenskap 70 år. Dette er i slutten av denne perioden. Og engelen Gabriel sier til Daniel, dere skal få en ny sjans. Jerusalem skal gjenoppbygges. Jerusalem og byen skal gjenoppbygges. Tempelet skal gjenoppbygges. Og dere får 70 profetiske uker, eller med andre ord, dere får 490 år. Det var den samme periode, sabbatshvile, som trengtes i landet. Nå får de en ny begynnelse av 490 år. Dette er en profeti som vi har snakket om, som jeg faktisk tok fram, både i talen Jerusalem i Bibelens profetier, og i talen Israel i Bibelens profetier, har vi sett på denne profetien her. Den begynner, den profetien begynner i året hvor befaling gikk fram til å gjenoppbygge Jerusalem, og det var året 457 før Kristus. Og nå skal jeg ikke gå i dybden av denne profetien, det er mye som vi kunne si om det, det har vi allerede sagt en del om det i de siste to talene. Men la merke til at innenfor denne periode av disse 490 år, så skjer det veldig mye. Blant annet det som er nevnt i denne profetien, at Messias skal komme, og han kom akkurat på tiden. Etter 483 år, etter 69 profetiske uker, så var det at Jesus kom på scenen, og han ble døpt, og det var hans salvelse som Messias, og hans begynnelse på hans offentlig tjeneste, som var til 3,5 år. Og midt i denne perioden, så har man det også nevnt i denne profetien, så skulle han gjøre slutt på slaktoffer. Det er der når han døde på korset. Og så denne profetien tar oss til slutt til året 34 etter Kristus. Dette er nevnt i profetiske uker, men vi husker det at et profetisk dag er et bokstavlig år. Det er prinsipp som vi finner i Bibelens profetier. Og her i året 34 etter Kristus, hva var det som skjedde? Er at Stefanus ble steinet, og evangeliet begynte å bli spredt til ikke-jøder. Den begynte å gå i hele verden. I denne tiden før 34 etter Kristus, så var Israel en teokrati under Gud. Det var en nasjon som var under Guds spesielle ledelse. Etter 34 etter Kristus, så ble vi introdusert til det åndelige Israel, hvor Paulus også sier at hvis du er jøde eller greke, mann eller kvinne, hvis du har tro i Jesus Kristus, så er du Abrahams ett. Galaterbrev kapittel 3. Så vi blir introdusert her til et større Israel. I Romerbrev kapittel 11 så beskriver Paulus dette som at we will be grafted in. Vi blir en del av Israel i det vi som ikke gjør det, tar imot frelseren Jesus Kristus og Abraham som vår trosfar. Fantastisk bilde som vi får her. Men jeg ønsker å ta dere tilbake til den teksten i 3. Mosebok kapittel 25. For i 3. Mosebok kapittel 25 så leste vi om det sabbatsåret som var viktig. Og det var viktig i den tiden Israel var en teokrati under Gud. Kanskje noen av dere stiller spørsmål, ja, burde vi gjøre det også? Ja, det kan du godt gjøre. Ingenting imot å gjøre det. Men i det nye testamentet så er ikke dette lagt fram som en krav for de kristne. Sabbaten som dag i den syvende dag i uke er selvfølgelig del av Guds bud, og dette er noe som vi også ser av betydning for den tidlige menighet, de apostlene. Og det er igjen, det er ført videre på den måten. Men la merke til noe annet som er veldig interessant i kapittel 25. Så står det, så skal du telle 7 sabbatsår fram, 7 ganger 7 år, så tiden for den 7 sabbatsårene blir 49 år. På den 10. dagen i den 7. måneden skal du blåse høyt i horn. På soningsdagen skal dere la hornet lyde i hele landet. Dere skal holde det 15. året hellig og rope ut frihet i landet. For alle som bor der, det skal være et frigivelsesår for dere. Da skal dere komme tilbake hver til sin eiendom og hver til sin slekt.
Så nå har jeg introdusert tre sykluser her. Vi har Shabbat Shalom hver syvende dag. Vi har sabbat for landet hver syvende år under den teokrati av Israel i gamle tiden. Og så har vi også det som vi kaller her for jubelåret, som er etter 7 sykluser av 7, eller 49 år, så blir den 15. år en jubelåret. En jubelåret. Og det som er interessant er at når Jesus kommer på banen, når Jesus fra Nazaret vandret på denne jorden og begynte å undervise, la merke til hva han sa om hans tjeneste, og hvordan dette kobles til dette med jubelåret. Og nå er vi i den tekst som allerede blir lest som skriftlesning her. Vi går tilbake til Lukas kapittel 4, vers 16-19, og der står det følgende. Han, Jesus, kom også til Nazaret, hvor han hadde vokst opp, og på sabbaten gikk han inn i synagogen, slik han pleide. Da han reiste seg for å lese, rakte de ham profeten Jesajas bok. Han åpnet bokrullen og fant stedet der det står skrevet, Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg. Og i det Jesus leser, så er det at disse ordene går i oppfyllelse. Han er kommet. Messias har kommet. Den som står skrevet om, han er den salvete. Og så sier Jesus det følgende om hans tjeneste utifra skriften til å forkynne et godt budskap for fattige. Han har sendt meg for å rope ut at fanger skal få frihet og blinde få synet igjen, for å sette undertrykte fri og rope ut et nådens år for Herren. Og hvis du går i den opprinnelige tekst her, så er det tydelig at det å rope ut Herrens år er jubelåret. Dette er jubelåret. Med andre ord, Jesus sier her, jubelåret har kommet. Og på hvilken måte har det kommet? Det oppfylte seg i Jesus tjeneste. Hva skulle de gjøre på hvert 15. år? De skulle sette de fangene fri, og eiendom som hadde blitt kjøpt skulle gå tilbake til den rette eieren. Og dette var også en beskyttelse mot maktovergrep og maktbruk i det gamle Israel. Dette er veldig interessant. Så Jesus tjeneste er til å sette fangene fri. Jesus sin oppgave er å få alle de blinde se igjen. Og også at han skulle få tilbake det landet som tilhører han, denne verden. Er dere med? Denne verden tilhører Gud. Den hadde blitt hijacked. Den hadde blitt kapret av den onde. Men Jesus, gjennom hans tjeneste og gjennom hans død og korsfestelse og hans oppstandelse, så betalte han den prisen som var nødvendig til å kjøpe denne jorden tilbake. Dette er jubelåret. Jesus har kommet. Messias kan sette oss fri. Amen. Fantastisk. Så disse sykluser oppfyller seg i personen Jesus Kristus. Og vi lever i den tiden hvor vi ikke har opplevd den herlighetsrike enda. Jesus har ikke kommet enda, men vi har opplevd nådens rike. Gjennom Jesus første komme, så har han seiret over døden. Han har seiret over synd. Og vi kan leve i denne seiren, i det vi forventer og venter på den herlighetsrike som skal opprettes når Jesus kommer tilbake. Og når jeg tenker på disse temaene som vi ser her i Bibelen, om hvordan Jesus oppfyller dette med jubelåret, og hvordan vi ser alt dette utspille seg, så tenker jeg spesielt på det som skjer i Midtøsten akkurat nå. I Midtøsten så er det en krig om land. Dessverre så har sabbatsåret og jubelåret og alle disse tematikkene som oppfyllte seg i Jesus, det har kommet i bakgrunnen. Det er liksom borte. Her er en krig om land, en krig om området. Og så ble folk blinde for det som Bibelen åpenbarer, at når Jesus kom, ja, så har det skjedd noe med denne jorden. Den tilhører han. Amen.
Alt, den hele jorden tilhører han. Og hvis vi kommer til ham som Abrahams sønner og døtre, så kan vi finne enhet der, for han er den som setter oss fri. Jubelåret har kommet. Og jubelåret er en tid hvor også vi opplever hans fred. Hvor vi opplever hans hvile. Vi blir invitert til å tre inn i hans hvile. Og den eneste måte at folkegruppene kan komme sammen, den eneste måte at veggene mellom nasjonene skal bli brutt ned, den eneste måte dette kan skje, er at hvis vi anerkjenner Jesus som Messias. For det står i Efeserbrev kapittel 2, og vi har vært gjennom dette når jeg talte om Israel i bibelprofetien, det står i Efeserbrev kapittel 2 at i personen Jesus er veggen brutt ned. Kan du tenke deg i Midtøsten, hvis palestinerne og jøder og andre kunne finne veien til Jesus som Messias, hvordan dette kunne introdusere sann fred og sann Shabbat Shalom? Dette er den eneste vei. I Hebreerbrevet kapittel 4 og vers 9 så står det, altså er det fremdeles en sabbats hvile i vente for Guds folk. Og dette er til deg og til meg. For selv om du er en syvende dags adventist, og kanskje noen av dere her, eller noen som ser på dette, er ikke det, men om du er en sabbatsholdere eller ikke en sabbatsholdere, så er dette en invitasjon til alle menneskene til å oppleve sabbats hvile, men til å oppleve Shabbat Shalom inn i våre hjerter og inn i våre liv. Fordi det er en ting å komme i kirke på sabbaten, men det er en annen ting å oppleve Shabbat Shalom i våre hjerter. Det er en sabbatshvile som vi er invitert til å oppleve i Guds ord. Shabbat Shalom i en urolig verden. Shabbat Shalom er en nødvendighet i Midtøsten akkurat nå, men det er like mye en nødvendighet i Norge. Vi alle går gjennom en urolig verden. Vi alle opplever storm og usikkerhet på så mange fronter. Og midt opp i denne usikre verden, ja, så kan vi oppleve en hvile som ikke kan beskrives menneskelig sett. En fred som overgår alt forstand, for dette er noe som kommer utenfra. Det er noe som Gud gir som en gave til oss. Abraham Joshua Heschel, som er en rabbi, filosof og teolog, han beskrev det på den måten. Han sa, uten at vi lærer å nyte smaken av sabbaten, vil vi ikke kunne nyte smaken av evigheten i den kommende verden. Med andre ord, sabbaten den syvende dag er en forsmak på himmelen. Amen? Det er en forsmak på himmelen. Hvis vi kan oppleve hvordan det er på den syvende dag å hvile i han, ja, så kan vi oppleve denne smaken av å være med han gjennom all evighet. Amen? Fantastisk. Og Ellen White, hun skriver det på den måten. In Child Guidance. Jeg elsker denne sitaten. Hun sier det følgende. Sabbaten, gjør den til den mest velsignede dagen i uka. Amen? Og foreldre, alle foreldre her, hør nøye. Spør deres barn, hva er den beste dagen i uken? Og hvis de ikke svarer sabbaten, så har hun jobb å gjøre. Sabbaten må da være den vakreste dagen, den beste maten, den beste fellesskap. En dag hvor vi kommer sammen i Guds ånd og opplever Shabbat Shalom i en urolig verden. Vi opplever en fred som ingen kan beskrive. En fellesskap som overgår alt annet. Og en dybde i Guds ord som gjør at vi er på en skattejakt. Og vi finner skatter som gir oss mening og hensikt i livet. Og la meg si dette, venner. For at sabbaten skal være den velsignelse som Gud ønsker den skal være, så er det nødvendig å ha en forberedelsesdag. Vet du at jødene, og dette kan man finne i den gamle testamentet, for det står jo om dette også, at det var en dag de skulle forberede for sabbaten, og det kaltes for forberedelsesdagen. Det var fredag. Jesus ble korsfestet, står det i Lukas evangeliet, på forberedelsesdag, på fredag.
Og hvorfor er dette så viktig? Hvis du skal få den velsignelse ut av den syvende dag, ja, så må du jobbe litt i forkant. For at det skal være en velsignet stund. Bibelen forteller oss om å lage mat på forhånd. Ikke sant? Vi kan gjøre ting, vi kan vaske huset, vi kan lage mat, vi kan gjøre ting i stand, sånn at når solen går ned på fredag, så kan vi puste ut. Så kan vi lene oss tilbake, og så kan vi ta imot Guds velsignelse som han har lagt i den syvende dagen. Og jeg tror mange av oss går glipp av denne velsignelse fordi vi ikke holder forberedelsesdagen. Kanskje vi snakker om å holde sabbaten. Kanskje vi trenger å holde litt mer forberedelsesdagen. Er dere med? For når du holder forberedelsesdagen, ja, så kan du få den fulle velsignelse ut av sabbaten. Gjør det du trenger å gjøre i huset ditt. Lag den maten du trenger å lage. Vær forberedt sånn at solen, når solen går ned, og husk at vi fra et Bibels perspektiv ser på dette slik at dagen begynner med solnedgang. Så når solnedgang kommer for fredag kveld, så begynner sabbatshvilen. Den begynner ikke når du står opp på morgenen, på lørdagen. Den begynner på fredag kveld. Og det er egentlig en velsignelse. Jeg kaller det for en velsignelse å bo i Norge. Noen sier, ja, men da har man så mye av fredag. Det er en fantastisk tid på fredag kveld. Når solen går ned. Og kunne hvile. Og kunne være samlet. Våre gutter, de sier, å, fredag kveld er det beste. For da jobber ikke pappa. Da legger jeg alt annet til side, og så bruker jeg tid med dem. Det er familietid. Vi kan få den velsignelse når vi tar imot Guds veiledning i hans ord, og hva han sier om dette. Ved å forberede og erfare sabbaten hver uke, får vi oppleve hva det vil si å gå inn i hans hvile. Det er en hvile som venter Guds folk. Og gjennom å holde sabbaten og feire sabbaten, så kan vi også lære hva det betyr å gå inn i Guds hvile. Abraham Heschel et annet sted sa det følgende om sabbaten. Han sa, sabbaten er som en katedral i tiden. Og jeg liker denne tanken. Tenk på en urolig verden hvor det er kaos rundt omkring oss. Og så er det om man går inn i et katedral, om man går inn i en område som er beskyttet fra alt annet i verden rundt omkring. Og det er sabbatens hvile, Shabbat Shalom. Og inn i denne tiden, i den syvende dag, så finner vi den hvilen som Gud ønsker. Og så vi ser Messias som er død for oss, stått opp for oss, gå i forbund for oss og snart kommer tilbake for oss. Vi møter han i den katedralen i tiden. Vi møter han i den syvende dag. Dette handler om et forhold til en person. For litt over en måned siden, når jeg var i Israel, så var jeg der også en sabbat. Jeg var der en uke, og så 13. september, så hadde jeg en sabbat i Israel. Og det var en veldig spesiell sabbat, fordi gruppen som var på denne turen, vi gikk til det som kalles for The Garden Tomb, og kanskje noen av dere har vært der. Og Jamie kommer opp, for han skal snart synge en sang som jeg har bedt ham å synge. Men i denne Garden Tomb, når jeg var der på denne sabbaten, så var det så spesielt fordi det var en hvile som vi opplevde der. Vi hadde faktisk nattvær sammen. Og når jeg sto der, nå er det der, de er ikke selvfølgelig 100% sikre om dette er området hvor Jesus faktisk ble begravd, men i hvert fall var det i området der. Og når vi var i denne hagen, så er du litt utenfor alle disse lyder. For Jerusalem er en by med masse lyder. Men så kommer man inn i det hagen der, og så man opplever en fred. Og inn i denne hagen, når vi var der og vi opplevde dette og vi hadde nattvær sammen, så tenkte jeg til meg selv, dette er en gave fra Gud. Nå var dette en uke før krigen brøt løs. Her har vi 30. september og vi har en fredfull samling i The Garden Tomb. En uke senere så er Israel i krig. Og det gjorde også at jeg tenkte til meg selv, den hvilen som Gud ønsker å gi oss er ikke avhengig av et sted. Nå kan det være en velsignelse å være visse steder, men den er ikke avhengig av et sted.
For selv når Israel er i en krig, så kan man oppleve Guds hvile i vår hjerte. Amen. Mennesket der som søker Jesus kan oppleve hans hvile i hjertet. Og så den siste sliden her. Dette er en erfaring som Sylvia og jeg hadde når vi reiste til Malaysia for en del år tilbake. Jeg talte på en ungdomskongress i Kuala Lumpur. Og det var på en sabbat, og det var en høytid. Det er en av de sabbater som du bare tenker tilbake, wow! Mange nye mennesker som vi møtet. Fellesskap var fantastisk. Og jeg fikk forkynne Guds ord for mange hundre av disse ungdommene. Men etter jeg talte, så var det oversetteren min som stod her helt på høyre side. Hun sa, jeg ønsker at du skal møte en person. Og hun tok meg med til denne mannen som står nå på siden av meg der på bildet. Og jeg fikk liksom snakke med han, og han fortalte historien hans. Han var fra Kina. Og i Kina så hadde han vært litteraturevangelist. Og det som hadde skjedd er at på grunn av hans arbeid med å spre evangeliet, så ble han satt i fengsel. Og han var 8 år i fengsel. Etter han kom ut av fengsel, så var det kort tid etter det at han reiste til denne konferansen hvor jeg møttet ham. Og jeg fikk samtale med ham. Og jeg husker så godt det han sa til meg, at selv om han var i fengsel for 8 år, så erfarte han Shabbat Shalom. Han erfarte Guds hvile. Fordi Guds hvile er ikke avhengig av situasjoner rundt oss. Og det er den fantastiske gave som Gud har gitt oss i sitt ord. Vi kan hvile i han tross omstendigheter. Og vi kan oppleve Shabbat Shalom i en verden av uro. Jeg ønsker at dere skal høre nøye på den sangen som Jamie skal synge nå. Og det er en sang som jeg har spesielt bedt han om å synge, for det passer så godt med det som vi har snakket om. A Temple of Time. Lytt nøye til denne teksten. Og ta det steget selv i ditt sinn, i ditt hjerte, til å gå inn i Herrens hvile. God took 6 days and created earth and moon, the stars and sun. On the 7th day he rested from the work that he had done. Then he blessed it, made it holy as a gift for every man, to remind us where we came from and just how this world began. Holy day, purified, set apart, sanctified. Enter into joy divine in a temple made of time. See him worship on the Sabbath as his weekly custom was. Feel the fury of the rabbis, for he would not heed their laws. So they killed him on a hillside as the sun began to fade. But he even kept the Sabbath as they laid him in the grave. Holy day, purified, set apart, sanctified, enter into joy divine in a temple made of time.
oft forsaken and forgotten, desecrated and profaned. But the sacred fourth commandment is still valid and unchanged. Hear the Father great gently calling, if you love me, heed each one. Not for merit or salvation, but because you love my Son. Holy day, purified, set apart, sanctified, enter into joy divine, in a temple made of time. Holy day, purified, set apart, sanctified, enter into joy divine, in a temple made of time. You will find joy divine in this temple made of time. Amen. Hvor mange av dere sammen med meg ønsker å si i dag, det er den tempel jeg ønsker å være i. En tempel som er laget av tid. Jeg ønsker å tre inn i den syvende dag, og tre inn i hans hvile. Amen. Skal vi be sammen. Himmelske Far, jeg takker deg for din godhet, for din kjærlighet, og for den planen du har for hver av oss. Takk for at vi er skapt i ditt bilde. Og takk for at du har gitt oss som en gave den syvende dagen. Sabbaten, hjelp oss å oppleve Shabbat Shalom i en urolig verden. Hjelp oss å kunne ta det steget hver dag i tro til å gå inn i din hvile. Til å oppleve din nærhet. Slik at du kan forberede oss for din snare komme. Takk for at vi kan legge oss selv i dine trygge hender. Og vi ber dette i Jesu navn. Amen.